Er så fine! Domino! Hæ? Er så fine! Hei! Ja, Byrå! Vi ikke kom til så langt, men desto morsommere å komme litt utenfor og kunne gå oppå det harde overalt. Så, og vi går og løper, selvfølgelig gjør vi det. Ja, og det var veldig i starten, så det satte jeg jo liksom det jeg hadde, det var 50 par kruger, liksom. Det var det det begynte med, og det var håpløst å selge, rett og slett. Jeg tror jeg solgte 4 eller 5 par jeg, på 10 dager på Ullmarksmessa første gang, da folk bare kom og reise. Men det har skjedd en forandring, da de som faktisk startet å oppdage krugene er jegeren, og så kom forsvaret, og så kom jeg.